Ja, det er et godt resultat å ta med seg ned til Ungarn. Så vi har noen mål å gå på. Ja, I kommer foran 8-0 I den her kamp, og alt kører på skinner, så kommer de litt med igjen. Hva skjedde der? Altså, vi starter virkelig godt bakover, og vi skårer på sjansene våre. Så synes jeg måske vi blir litt unøyaktig I angrep etter hvert, og da får de noen nemmemål. Så når vi nøyaktig og konsentrert, så kører vi over dem, og det vi klarer å ta oss litt sammen I andre halvlek, så det blir et godt resultat til sist. Ja, I tager litt sammen. Hva det, der gør I andre halvlek, at I løper så meget fra dem, som I gør? Nei, altså, vi har mange skiftet med, og vi har bedre spillere. Vi bedre trent enn de, så jeg tror det blir litt trett, og da kan vi bare stå I forsvar og løpe, så får vi en del nemmemål. Og, ja. Det hvert fall godt å ta med seg videre, for jeg tror det blir hårdere på utemannet. Ja, men vel tross alt ikke hårdere enn at med plus 17, så skal I gå videre, ikke? Ja, det bør jo virkelig. Absolut godkendt. Både starten af kampen og en fantastisk start, vi får på kampen, og så synes jeg også, at koncentrationen der var rigtig, rigtig god I anden halvleg. Vi spiller, som vi skal spille mod Fabricien, og krydser lidt I forsvaret og får løbet noget kontra på dem, og spiller egentlig noget rimelig seværdigt håndbold. Ja, og seværdigt håndbold gjorde I for rigtig mange mennesker I dag. Prøv lige at beskrive den stemning, I spillede I dag. Fantastisk, og det viser, at når der god håndbold i hallen, så kommer der folk. Og jeg håber, at det giver lyst til mere på for dem, der her, men også folk, der ikke lige nåede I hallen I dag, de så kommer næste gang, fordi der altså noget at se på.